En annan satanisk perversion og den her sataniska lorsten og her tjadar Bergur Debes a finna i Matteus 16:18 tun devel. Tu lærer til a Peter i kletteren. Så heter det katolsk lorst, men det har vi vita siden 2014. Tu sitter her som formøver som bibelfellan her, og da bibelfellan i 2014 gav ut en lesiatlan. Her som det stod om likla Peter, og himmeldrottningina, og piss på bor. Og jeg hørte fra en ungel mann her som gikk til Potas inn i Götekirkjo, tjadlaren her som du var en lærere. Og her ble det Pota inn og igjen, av Potas, at Peter var kletteren, og at katolikkerne hadde rett i oss her egentlig. Ja, måtte ikke høyast alt være rett, altså. Det er veldig godt som det. Det som katolikkerne sier, at paven sitter av Peters ståle. Gjør han slett ikke. Paven sitter av Caesars ståle, som antikrists ståler. Og kletteren vær og vær alltid Kristus, og Peter var omgått vær nekka annet enn en støyner. Tid som sier at det kun doa grikst, tid vita det, så mykje var det, at det finnes 2 år og i Matteus 16:18 for støyner. Han for støyner og heter for klett. Ja, og Peter var ikke kallet av en kletter, han var kallet av en støyner. Tu erst Petros, punktum. Men så sier han, og henta klett. Og her sier han Petra av griskun. Petra en allmektig kletter, og Petros en støyner som du kan stekke opp i håndene. Det var det som Peter var. Peter Petros. Kristus Petra. Kristus en kletter. Peter en livande støyner. Hatta var et åraspel som Jesus brukte her. Og et åraspel. Men Peter var her bliven til en livande støyn, ta han fikk oppenberingen av hvor Kristus Lat dere heldur til å lese det først i engelsk King James, så i føresko, og så i Satans av Bibel, som kommet ut og i år. De kallar han Nudge Sottmalen. At det skulle være samlet sammen alt som at det og brent av alle. Matteus 16:18. Og i ensko King James. Lad dere lese fra 16. Fra 15. He saith unto them, but whom say ye that I am? And Simon Peter answered and said, Thou art the Christ, the Son of the living God. Han en åpenbering hvor Kristus at Jesus Kristus, sonurens livande Guds. Og da sverre han frivillige. Ta sier Jesus vi han, and Jesus answered and said unto him, Blessed art thou, Simon Bar-Jonah, for flesh and blood hath not revealed it unto thee, but my Father, which is in heaven. Han en åpenbering Kristus, som kletteren. And I say also unto thee, that thou art Peter, som en støyner, Petros, Kefas og arameiskon, Petros og griskon. Øysni og arameiskon merker Kefas og støyner, ikke kletter. Det kan det prekva der om man har løtt opp. Så sier han, and upon this rock, som ikke Petros, men Petra, I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it.
Så du, han brukar 2 år. Petros, du er Petros. Ja, men det er han. Han en støyner. Han viser, Jesus sier til at nu er du bliven til ditt navn. Ditt navn er Petros, nu er du bliven til det. Du er sin samme Peter skriver ut i Peters brevet. Brevet så i kapittel 2. Jeg minns om det 4-17. Han skriver om til at videre livande støyner som er bygd på hodnastøynen, hittens støyneren, som er Kristus. Men videre öll livande støyner og en andlig bygning. Og her ble Peter til en livande støyn, og han var den første som heter åpenberingsene, og tog sier Jesus, du er Petros. Ja, men det er han jo. Til å være han ta bliven i andelig forstand. Men så sier han noe annet. Og å hente klett, ikke Petros, men Petra, ville bytja kyrkjemøyna. Og det er ikke Peter. Han bygde ikke kyrkjesøyna av Peter. Kristus bygde kyrkjesøyna av kletten som er Kristus. Men til å stande av til kletten og være livande støyner, så måste ha en åpenbering av at det er Kristus og ikke Peter. Og tid som gjør dette ut, tid av en falska satanisk åpenbering om Peter, ikke Kristus. Og det vil jeg lære ungdommen i fargen. Det kan være vittløyende pakk og i bøybefellene. Styrer alt at til ram under pavan. Det gjør det. Peter merker støyner. Jeg kan vise det da. Johannes 8. And he brought him to Jesus, and when Jesus beheld him, he said, Thou art Simon, the son of Jonah. Til Simon Peter. Thou shalt be called Kephas. Til den arameiske formeren av Peter, av Petros. Kephas. Han ble ofte kallar Kephas. Thou shalt be called Cephas, eller Kephas, which is by interpretation a stone. Kephas merker en støyner. Kephas den arameiske hotteren av Petros, og begårdene merker en støyner. Peter ikke nekka kletter. Ni får jeg vite hva dette lorste til det var givet ut lærer okkar ungdom og Johannes 2, og Johannes 8. Skal akkurat passa. Ja, jeg hikk. Her stender klettur fyrir støyner. Kephas det samme som Peter, som ikke klettur, og det gjør det ikke. Kephas ikke klettur, det ikke støyner. Men det samme satanska skvaldre lærer Jakob Dahl og videre. Så hadde det som det stande ui. Det egentlig katolikker, det egentlig pavavsløykar. Glad for at doktor, ordentlig doktor, under vatten, og totalt kvetter av fra katolske kyrkene og lutherske kyrkene som 8. Hun vil 8 siden 1942. Min alvastrånger gonger bære opp etter. Pyrrosvekker. Ja, men altså, de kjenner da at Kristus kletteren. Må jeg prekva det for det gånd? Vet ikke hva det er? Skriften sier da, den andalige kletteren som fylte dem var Kristus. Det har vidt det altså. 4 Korintuccio. 4 Korintuccio. Så man skal alltid prøve tingene av ved Guds åre. Og bønt at han også at Jesus kallar Peter for Petros og sier at det er dvorst, du er Peter, og henta klett, men kletteren er ikke Peter. Kletteren er Kristus,
Men du vil bygtur av kletten vid til at du hever åpenberingen av at Jesus er kletteren. At det er Jesus som du bygger av. Så du er ikke bygtur av Jesus. Du er ikke bygtur av kletten utan du er en livande støyner. Og til å du av at hava åpenberingen av tog at det er Jesus som er Kristus og kletteren. 4 Korinthos fra vers 8. Her er træt brøver. Jeg vil ikke at de skulle være avvidande, hvordan jo i alle okkara fetrar var under skudgenon, og alle fører jøkken skjegven, og var alle døpter at mausa seg i skudgenon og i sjøvnon, og auto alle inn samme andliga mat, og drukko alle inn samme andliga drikk, to jeg tar drukko av to andliga klette, som fyllte tøymon, og tann kletturin var Kristus. Kristus er kletturin. God nøye teg som bygger opp hættur. God nøye alla katolikkane av hjørne som halda til at teg kunne bygge av pavan til færa öll somol og i høyta hola helvete. Og god nøye tann ungdom som leser hesa bautjena og råknar hana fyrir Guds år. Jeg kan garantere det kun til at katolikker nu er kommet ombord, til at de nu har en katolikk og i bøybefellene, at det hever slik og avvarskan atikon, at tid vera totalt ur reformerair, tid vera avreformerair, og tid vera dreiair, og krakter i nøsna, og halair til Vatikanet. Vet du hva Vatikan merker? Vatikanet er 8.000 skje i fjellene. Vet du hva året Vatikan merker? Andamennarui, trølldømur, satanisma, spiritisma. Det er det som Vatikanet merker. Det er ikke vi goda gjerra, ikke vi Jesus gjerra. Og Petur halsar, og i 17. brevesøgnen, han skriver, halse utvalgte systertykkere i Babylon. Og jeg gjør dere vite til at han møgner her vi Rom. Han visste det. Hikk, 17. Petur 5:13. 17. Petur 5:13. Kyrkjan som er i Babylon, utvalgt saman vittikon, let halsatikon. Kristenhøyden har alltid vita til at Babylon er Rom. Det var et kotonavn, òsne i åren katolska kyrkjan kom fram, at Rom var Babylon. Rom andalega var Babylon. Og ta vi lese om det ut i oppenberingen, lese om Babylon, at det kommer å finnes, så vet vi at det er Rom, og vi hører om Skjefjall her, og vi hører om en kvinne som drekker at han har med druknen, vi hører om så vinner. Og en kvinne er alltid i Bibelen, og i Nødja Testamentet er det en bror, og det er annakvar bror Krists etla ikkje. Men heter en skøtja. Hvordan er en skøtja? Jo, hun skal øydas for å være bror Krists, men hun hårast ved heimen, hun hårast ved Satan. Hun er full i falslæro, full i babylonskare, falslæro. Full i balslæro. Katolska altarbor er balsbor, ikkje Kristi bor. Tøy er as nær kærlekren hon heldur i håndes og hendes her, til tan kærlekren var fotler av anstikten. Til alle anstikten hon skånset ikke fotler vi, og til henne er falslærer. Falslærer. Så skal jeg lese i 5. Mosebok, at det er 2 klettar. Høytningene har en klett, og vidt Israel,
Vi som åkt vi Israel, vi som grauer sett inn i stammene som gonger atter til fromkirkene og Jerusalem, her som tar sjauto, her som kyrkjan byrja i. Vi ganga okkara røter ganga atter her til, altså av hjørne seg, altså. Deuteronomion 32 og 31. Fra 30, bare for å lese sammen henne. Hvordan skulle de øyn elta 1000, og tvær senda 20.000 av fløtta, utan torra klettur hei seltår, og Herren hei byrst tar inne. Vi som fyrir krutsk, måtte fortjendan, hvordan skulle vi vunnet der og kunne sendt? Ein sender 1000, ein kan elta 1000, og tvær, ikke 2000, men 20.000. Det ikke akkurat styrke. Det Herren som har seltår til å si, givet der opp. Han har givet der i okkar hendur, vi kunne bare færre, og teka der. Fortjendan til oss, da. Utan tar og klettur hei seltår, og Herren hei byrst her inne. Så stendur vers 1, til torra klettur ikke som okkara klettur. Torra klettur, det en annan klett, som ikke Herren. Men okkara klettur Kristus. Her 2 klettar. Kletturen som tid snakka om her, det gjør Petur til Kristus, og her vi har det gjort Petur, og tar som sier seg sitt av Peturs ståle til Antikrist. Tog til sett av Petur stein for Kristus. Her vi gjør det Petur til Antikrist, men Petur omgått vil Antikrist. Men pavan då. Du tar sier seg sitt av Peturs ståle, tar sier til at Petur var i Rom og var biskoper i Rom, til du ikke preg om iver høver og i Nya Testamentet. Ikke et øynast øyt. Og i sista kapitlet i Romerbrevnen halsar Paulus kyrkjen i Rom, han ramsar 28 eller 29 nøvn opp, minner meg rett. Han sier ikke om Petur. Ikke om Petur. Og jeg alt Romerbrevet sagt ikke om Petur. Du sørst han og gjerningen av apostlene som øyn av Roanon og i Egyptalandet. Og du sørst, ikke i Egyptalandet, og i Jerusalem, sjølvandet. Og du sørst til at her og gjerningen av apostlene, ta du leser om Petur, kapittel 8, her aloi, point Arne Saulus kommer av scenene, så det til at Petur Jack, han får om han til jobb, og han grødde Eneas og sånt. Han virker i Israel. Det står ångan tog til, og i skriftene, at Petur virker som høytinga tro på det. Og skriften sier til at Petur var jøda apostel. Paulus var høytinga apostel, Petur var jøda apostel. Han satt øyna og aløyna i Jerusalem og fereist rundt i Israel. Alt hitt tradisjon og uispone og søver og sagner og katolst, tvall og lorst og piss. Satanisk piss. Det var det. Galaterbrevet 2 fra 6. Her det Paulus skriver om til han hittar Petur, og han avtaler Petur for hyklaroi. Og det var Petur alltid. Petur var en klettur, og bøynt han i Matteus 16, her som Jesus sier til Petur, så for Jesus snakke om at han må være ned til Jerusalem og dodja. Og Petur den første at standen og kraftig i møte, dette må ikke være. Og hva sier Jesus vi han bøyna veien? Vøyk atter med Satan. Tid som sier at Petur kletteren som Kristus bygde sina kyrkja. Og i neste løte kallar Jesus han for Satan. Så bygja tid av Petur, så har det vi antikrista gjerra. Og tid fylgja Satan. Ikke Kristi. To en vittløyere,
Bergur D.B.S. Johansen, du skal kallas til omvendingar, må Herren flanja det. Galaterbrev 2:6. Nei, fra 6. Men av hesum som taktust av vera økvart, kvært så tar vauro, det gjer meg ikke mon, god gautekur ongan manns person, ty at har som taktust av vera økvart, og i raførslo, lødde åndsja at rett mer. Paulus visste langt alt. Han var langt lærder av alle andan. Han omgjeks tar her, tar lødde åndsja at rett honom. Kjalt tar metast av apostelen, tar kunst lære han nekka. God er langt lærst han alt. Ut fra skriftene. Tog at Paulus hei vært fariseer, opplærder, men så fikk han lov. Heilig anden visste jo noen retta samanheng i alle tingene. Han lærte av andan. Så stender her, men tverstur møte, vers 1, ta i tar sau at gledebåskapur av omskjeringarinnar var mer liten til, ans og gledebåskapur omskjeringarinnar var Peture. God hei lite opp gledebåskapen, og i hendene av Peture til tar omskarne, og i Israel, da skriften sier ikke anna. Og ta i Peter øynafer nevner Rom, ta kallar han Rom for Babylon. Han har omkant vært her. Katolikkene påstanda til at bøynene til Peter litt under disse her kyrkjen her og bla bla bla. Det satanisk piss, alt som det lukka som alt annet katolsk det Hon ikke kyrkja Jesus Kristus. Hon skøtjan. God nøye tikkum hvis du får følge henne. Jeg har vidt disse tingene siden jeg var 2-3 år gammal. Så stender vi her i vers 8, til at han som avvirskanarliane, effectually, avvirskanarliane virka jo i Petre til apostlatjenest og omskjeringarna, hin samme var mektigere og mer motvis høytningene. Paulus fikk kraft til å virke mittelen høytningene, Peter fikk kraft til å virke mittelen jødene, hver og i Israel. Hatt det som skriften sier. Så må jeg nok også lese det som Peter sier om livande støyner og ditten datten. 4 Peter 2. Fra vers 8. Kvarsvegna leggjande til viks atlan illvilja, og alt fals og hyklarøyer og øvendaner, og atlar illmelaner, som nøyfødde pinkobøten, trai hina falsle som mjölk årsins, tid med å vaksa herav, ikkje til frelso. Det kan jeg garantera der dette Lorte sier, lukka som Lorte tja Victor Danielsen og Jakob Dahl sier, vaksa til frelso. Satanisk falslæra, ungen vaksa til frelso. Tid med å vaksa herav, som nøyfødd pinkobøten, nøylig endurfødd, så vi tro av henne fastløse mjölk årsins, vi kunne veksa. Fra tog stund vi fødd, endurfødd, skulle vi veksa. Vi vekser ikke til frelso, ungen vaksen til frelso, nærkant tog. Så verdig at det har vi smakket at Herren nøysamur. Til kvars kommande, som et og en livande støyne. Jesus også en livande støyner, men vi så sutja vi til at han hotna støyner i bygningen. Vist vrekaver av mannen, men utvalder av gode og dyrabærer. Tid òsne, som løvlige støyner, løvlige, livande, sprelsker, løvlige, vera bygder opp av et andligt hus, av et høylagt prestadømme, at offra opp andlig slateroffer, gautekjelig tja gode, vi Jesus Kristi. Kvarsvegna òsne til innihildi i skriftene, så lett jo i Sion en eal hittnes støyn til en høvus hotna støyn. Eal hittnes,
Eal til høvus, hittnes til vi hotnia gjerra, hjørne. Utvaldan, dyrabæran. Og han som tror han skal øyvera til skammar. Tekkund hess vegna som tryggva, har en oppenbering av hvor Kristus at han kletturen, at han Guds Messias, soner Guds, godkommende kjøte. God oppenberar vår kjøte, det hva Kristus Tekkund hess vegna som tryggva han dyrabærer. Men tøymon og avlutner, støyneren som sminer vrekka og hin sami gjørdur høvus hottenstøyneren. Høvus hottenstøyneren. Halleluja. Og en snavingarstøyner og en møgnboa klettur. Det kjøtt om avlutner, varst du. En tar kjøtt tøymon som snava året. Snava året, som Bergur Debes og bibelfellet altså 12 banditta klottander her, som har givet deg her. Vita først ædla bø og Guds åre. Pinkubøt, jeg lærte, men lærte. Jeg har ikke skjei 20 år skolelangstande, men jo pura blåstra lykkevel. Du der ikke lærte gode. Og en snavingarstøyner og en møgnboaklettur, en tar ikke tøymon som snava året. Snava året til at det ikke skilja året rett. Du må skilja året rett. Annars det lykka fratt at du slett ikke ferdig høstla, vet du. Du må skilja det rett. Og her det krefter som alltid vilja vittløya. Det særlig av sånne teologiseminarien at menn vil ha vittløyder. Hvis du bare først under retta røyna bibel opp i hendur og studerar henne og Guds ande setter tingene på plass for det, så vet du at så du vellardur. Snava året, verande avlutner, at kvarjon tar øysne varo utnevnter. God visste det for å være så. God kjenner endan fra byrjan. Vi utvalde Kristus. Han vil kalla okkur. Okra nøvn stau i Lufsens bøk fra grunnlegging viraldaren der. Guds ord lærer at det her. Men vi lever i tøyene, vi lever i noen, og evangeliska pratikast, og øyne hver som vil kan være frelstur, til det at vi tar fruan vilja og i tøyene. Og jar, og det, og i morgen, vi ferast fram etter, god utanfyr. God ser endan fra byrjan, ja. Han vet hver i færre at takk mot ser, eller takk mot Jesus. Jeg har. Og her stand jeg rimmar fastur. Ja. Halleluja. Hetta var det alltid i Jesu navn. Amen. Særst og tøyman kan prekva til at Peter omgående vær i Rom. Så fettler pavadømme borster. Det er tørra det tar liggen til autoriteten, og det kjenner tegnet til pavadømmene til två liklar. Og tar seg at dette liklan til Peter, og herfra kommer alltid til tvattle likla Peter. Peter og unga liklar. Jesus sier ikke givet, du sier ikke Peter nok liklun. Han sier bare, du er Peter. Det er det øynast han sier. Vi Peter. Og at han er glad for at han heier det oppenberingsene som han heier. Men så sier han, og å henta klett vil jeg bytja kyrkjemøyna. Det er ikke Peter. Men her var Peter bliven en pastor av kyrkjene. Og som så, da han bliven en pastor, så han avrottjeligur. Tog at ta erst du i Kristi, og Kristus ut her, og ta stendet du av Kristi, og ta erst du fastur. Tog Kristus fastur. Men du er ikke fastur.
bytja dit av Krist, bytja dit av Petur, og lojta av ligla Petur, onkra myndløyke her som paven skal øydes for hava, og Petur han kletten som hvis vi er parster av Peturs kyrkjo, så standa vi. Så for helvetes jeg vinner okon, så fer det til helvetes. Men bytja dit fullkomliga øyna og aløyna av Kristus, son Guds Messias. Og at han som han og det som han har gjørst. Så det avvikelig. Så det avvikelig til han sier i oppenberingen i 8 av liklar helvetes og deians. Det Jesus som det Jesus som likla Jesus. Petur en støyner. Han ikke en klettere en gang. Han anka liklar. Han anka liklar. Nei. Ikke mer enn hinner, altså, Jesus sier vi han her at jo, han fyrir snakka om myndløyke og sånt, men tar hinner få at det samme søttene. At det som du binder å gjøre, det skal være bundt i himmelen i sånt. Men Peter den første som får vite det. Men til årsaket av tog hver han nå våren. Og i Kristus, vi tog oppenberingen som han hever. Det er ikke at han noe seg selv, han ikke fram om hinner apostlene. Ikke. Ingen av apostlene var noe seg selv. Det var Kristus i tøymen. Hvis Kristus ikke var større ut av dem, så var det ikke. Akkurat lukka lytter som vidt. Og tar kun du ankan grua. Hvis det ikke var fotler av alle andan. Ja. Ja, jeg gjevet her liglar kongadums himmens, og hva som helst du skal binde og gjøre skal være bundet i himmene, og hva som helst du skal løse og gjøre skal være løst i himmene. Men det samme sier han vi atler i kapitel 8. Han sier det samme vi atler. Og i kapitel 8. Han sier her i 8, vers 8, sannelig sier til hva som helst i tid. Nå tar han vi atler som år, og i tid skulle binda og gjøre skal være bundet i himne, og hva som helst i tid skulle løse og gjøre skal være løst i himne. Hatt det som liklaner. Hatt det samme funksjon, så hatt det myndeløyge. Og i andan. Men det er ikke det som du kan finne på, det som anden løyde. Det vil si anden gjev der da, og løyde han veien du skal gjøre det, binda og løse. Så kan anden gjøre det og gjøre det, du kan ikke gjøre det selv. Ja. Det andans versk. Det det som nå. Bare så du først til svart på kvitt. Så du Matteus 16, 18. Her stender vi som sattmannen kjøtt om. Nå skal jeg si at her nekka Petur og lusta vel. Navn tog merke klettur, det gjør det for det første ikke. Han sier ikke navn tog merke klettur. Så du, tar skriva bare hva der vilja, tar skriva bare akkurst. Han sier ikke navn tog merke klettur, han sier
Han sier, thou art Peter, tu ert Peter, and upon this rock. Men så rock noe annet enn Peter. Peter merker ikke kletter, Peter merker støyner. Jesus spiller på et åraspel her. Her stender, navn tut merker kletter, dette gjør det ikke. Og tu erst han kletter, vil grunta kyrkjemun av, det stender helt ikke. Det stender ikke, tu erst han. Her stender, and upon this rock. Men her tar han sier, this rock, ta sier han egentlig til sin sjåls. Men vi tar Peter akkurat det finnes åpenberingsna hvor Kristus er, ta vekk han her. Tøy Peter her våren og støyner, så til øysten ta honker sammen vi tøy. Men Peter ikke kletter. Peter omkant være kletter, og vi omkant kletter. Ta Jesus sier kletter, ta han sier rock, ta det ikke Peter, ta det Jesus sjálvur. Tu er Peter, komma. Mer enn det sier han ikke Peter. Det som han sier her, og på henda klett vil bytja kyrkjumuna. Ta tåsar han ikke Peter. Han tåsar her seg sjálvan, og til åpenbering som Peter har finnet seg. Kristus altså. Det det som han tåsar Men den ufattelige vidløgningen og snifundnen at han skulle ditta seg til å si navn til merke kletter. Ta det ikke gjør det. Ta vidt det vel. Ta vidt det vel. Da sier jeg tutt omkring frumtekst. Står du og grikst og alt det her, så burde jeg vite at det her. Men tar det vidløgere åpenbart. Og tu erst han kletter, det stender ikke. Det stender ikke tu erst han kletter, det stender ikke. Det stender upon this rock I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it. Det tog at Jesus Kristus sigra I fyrst helvete, og ta videre livande støyner vi en rattare åpenbering hvor Kristus så vi av honom. Og så vust som Kristus sigra I helvete, og helvete ikke vann med I honom, lukka vust skal helvete ikke vinne med I okkon. Tog at. Ja, kvoi? Jo. Tog at Jesus sier, tog han opprisen. Tog han verre nere I helvete og kom oppatter, sagt du. I am he that liveth and was dead. I han og liver og vær deir. And behold, I am alive forevermore. Amen. Og så livande evermore. Amen. And have the keys of hell and of death. Og have liklar helvetes og deians, ta hever Peter ikkje. Og ongen pave. Kan si at